Oh my. Det brenner oss fort! Det går bra, sjef. Dette har jeg under kontroll. Min stakkars uskyldige lille by. Se her! Mine spektakulære sirkussauer! Ja, dette er underholdende. Vent til dere ser dem hoppe over det skjelvende tårnet av tekopper! Hopp, mine ullete undre! Jeg tror det er best jeg ringer brandmann Sam. Det er en flokk med sauer som løper rundt i hele Pontypandy. Det er en flokk med sauer som løper rundt i hele Pontypandy. Det høres ut som de er på vei hit nå, sjef. Nei, modellbyen min. De er nødt til å handle fort og lage en blokade. Greit, vi trenger at Halvor, Ella og Elvis tar med seg alle kjøretøyene hit. Så kan vi blokkere denne gaten og denne gaten, mens vi samler alle sauene her borte. Det er mottatt, Sam. Vi kommer til å trenge dyreredningsuniformene våre. Vi samler sammen de løpske sauene nå, sjef. Takk og lov for det. Kom tilbake hit, ditt bøllefrø. Sara, den er utrolig. Hva er utrolig? Hvor? Takk. Jeg lagde den. Så, hvem er klare til å leke noen av mine leker? Ja! Hva som helst annet enn å være en mumie. Men så denne leken kalles Sette halen på den skumle katten. Syns noen av dere at det lukter brent? Huset mitt! Flokkemusen min! Dette er så deilig og avslappende. Kaféen brenner! Stopp! Først må vi ringe brandmann Sam. Bip-bip-bip. Skanner området. Kjøkkenet er tomt. Stasjonsmester Steel har endelig gitt opp jakten på karamelleplene. Ja, han står der borte, Elvis. Det er en brann på en barnefest i Bronwyns kafé. Det er brann på en barnefest i Bronwyns kafé. Barna er fanget på bakrommet. Elvis, du tar ut slangen, og jeg henter brekkjernet.
Brannmann Sam. Luft 100%. Klar, Elvis? Brannmann klar, Sam. Tom. Luft 100%. Pass opp, alle sammen! Gjennom gangen. Ta hånden min og hold dere lavt. Sonja, Mandy, kom til meg. Hvor er Sara og Jon? Alle barna er ute, sjef. Men hold alle sammen unna frem til denne brannen er under kontroll. Det er med glede jeg kan si at Radar er 100% lykkelig og frisk. Hurra! Jeg er fortsatt litt forvirret, Lise. Hvorfor har ikke Radar vært helt seg selv i det siste? Jeg vet faktisk ikke. Veldig bra, Bisken. Du fortjener en god bit av yndlingssjokoladen din. Nei, Elvis. Sjokolade gjør at hunder kan bli syke. Har du gitt han mye sjokolade i det siste? Vel, nei. Jo, kanskje et par. Mysteriet er løst. Trevor Evans henger på kanten av en klippe. Trevor Evans henger på kanten av en klippe! Penny, du og jeg kjører i Venus. Elvis, be Tom gjøre klar helikopteret. Det er mottatt, Sam! Vis dem nå, Bisken! Jeg er stolt av deg! Hold fast, Trevor! Her kommer brannmann Sam! Jeg ser ham, gutt. Uff da! Har deg! Du er nødt til å være mer forsiktig, Trevor. Du kunne ha blitt skikkelig skadet. Du har rett, Sam. Jeg tror mine dager som treklatrer er over. Det er min feil at du i det hele tatt var i det treet, Trevor. Jeg er så lei for det. Vi hadde bare lyst til å finne reven. Reven? Jeg er så lei for det, mamma. Jeg glemte at du fortalte meg at reven var et vilt dyr. Fordi jeg syntes at det minte meg om en hund, så jeg åpnet buret for å mate han, men så rømte han. Mener du denne reven? Ja, den ja! Jeg og Georg har prøvd å finne den, men vi kunne ikke finne den noe sted, og... Er den tilbake? Han fant veien på egen hånd. Det virker som han visste at det snart var mattid. Vel, det virker som om alle er fornøyde. Betyr det at ingenting egentlig var min feil? Vent nå litt. Du sa at noen rever var akkurat som hunder. Vel, kanskje den ikke var det? Eller, kanskje jeg tenkte på noen andre dyr? Ulver og pandaer, fisker, enhjørninger! I denne tåken blir jo det som å finne en nål i en høystakke. Sikten vil være begrenset. Så kjør sakte. Vi leter øst for Pontypandia først. Over. Hvor er det vi skal hen, pappa? Vi kan hjelpe dem å finne Tom! Sikten er verre enn det jeg trodde. Og strømmen er veldig sterk. Båtmotorer? Jeg er her! Hallo! Jeg er her! Jeg er her borte! Jeg ser ingenting på radaren min. Det kan hende at Toms jolle er for liten for en radar. Alle sammen er nødt til å være veldig på vakt nå. De kan ikke høre meg. Åh! Hei! Jeg er her borte! Jeg er her borte! Hei! Jeg skulle ønske jeg var tilbake i helikopteret mitt.
vind kommer fra nordvest. Tidevannet snur om 3 timer, pluss at vårstrømmen her nå. Der. Det der Tom burde være. Og Sam leter der borte. Det på feil sted. På feil sted? Sam! Kom inn, Sam! Charlie, vi hører deg. Dere nødt til å skifte kurs. Tom burde være vest for Pontypandyøya. Og mye lenger ut på havet. Du helt sikker på det, Charlie? Jeg har fisket her i mange år, Sam. Jeg så sikker som en Pontypandyfisker kan bli. Penny, Ben, dere hørte Charlie. Vi endrer kurs. Hold fast, unge! Kommer Tom til å være der du sier, pappa? Jeg håper det, Sara. Jeg håper det. Jeg ikke så sikker på hvor mye lenger jeg klarer å holde fast nå. Det en båt! Hei! Hei! Folk, dere fant meg! Bare trygg, Tom! Åh, tusen takk, dere! Jeg trodde jeg måtte svømme for livet! Det Charlie du bør takke. Han fortalte hvor vi kunne finne deg. Ohoi der! Takk, Charlie! Hvis ikke hadde vært for deg, så hadde jeg vært der ute enda. Du en legende. Da var det vist noe som gikk bra i dag allikevel. Pappaen vår den beste! Han den kuleste pappaen noensinne! Alle som enige i det? Tut med hornet! Fly oss over toget, Tom! Ikke noe problem, Sam! Jeg har gaks å se! Det fungerte å ringe! Jeg tror det en UFO! En UFO! Rotvisper! Georg? Hysj! Jeg gjemmer meg for romvesenene! Beklager, Sam. Vi må dra tilbake til retningssenteret frem til denne stormen her har gitt seg. Det dessverre alt for mye snø. Der har vi det. Snø! Sett meg av her, Tom. Det var episk! Det et romvesen på taket! Jeg så lei for det, Sam. Jeg skal slutte å gå med pappesker på hodet mitt. Mener du astronauthjelmen din, Gareth? Ja. Denne veien, alle sammen, skyene borte. Jeg lei for at jeg prøvde å lure deg, Jon. Jeg ble ikke egentlig lurt. Jeg vet at romvesener ikke ekte. Jo da, det de. Et besøk til huset mitt i går kveld. Er det sant? Ja, han var en liten grønn mann med 7 øyne, 12 tentakler, en lilla bart og... Åh. Oi, det nordlyset! Aurora Borealis. Det ikke utrolig? Jeg skal fortelle deg hva som virkelig utrolig. Georg faktisk helt stille. Et lite skritt for Georg. Et stort steg for menneskeheten.